Sånn. Velkommen til andre time om litt av hvert. Nå skal vi var egentlig ferdig med klasser, og så kom jeg på det at vi fikk ikke sagt det her om scope, som jeg hadde tenkt til å si. Det står veldig godt beskrevet, eller det står i hvert fall beskrevet samme plass som klasser faktisk. Så når dere leser om klasser og får repetert det her med klasseobjekt og klasseinstanser, som jeg nå har messet om i en hel time, så får dere også gått gjennom det her scope-eksempelet som jeg skal ta for dere nå. Og det har jeg allerede kopiert og pastet inn. Så et scope, det er rett og slett en begrenset mengde Python-kode hvor en variabel lever. Og hovedscopet ditt, det er i fila di. Den som er selve skriptet ditt, ikke sant? Og så har du, skal jeg gjøre sånn så dere ikke blir så forvirret av det som står der. Og så har du alle de som lever i moduler. De lever i modulen til scopet. Og så har du klasser som dere definerer. Det er også et scope. Og så er det funksjoner. Så det som er inne i en funksjon, det lever inne i funksjonen. Og hvis ikke du gjør noe annet, så forsvinner det når funksjonen er ferdig brukt. Eller det blir glemt, kan du også si. Det betyr altså at hvis du oppretter en variabel inne i en funksjon, og så regner du med en, x pluss y er lik 7, og så videre, så når funksjonen er ferdig brukt, så er det glemt, det er borte. Hvis du vil at det som skjer inni deg skal ha effekt utenfor, så husker dere kanskje at vi må bruke global. Eller kanskje dere ikke husker det. I så fall så er det en veldig god repetisjon å ta det nå. Men så har du et annet nøkkelord også, som heter non-local. Så det er det jeg egentlig bare vil gjøre nå. Det er å minne dere på det nøkkelordet global, og vise dere et nytt nøkkelord som heter non-local. Og non-local sier jo egentlig ganske godt hva det gjør. Det betyr at den variabelen du holder på med, den er ikke lenger lokal for eksempel den funksjonen du holder på med, men den opererer på en variabel som ligger på nivået utenfor. Og så, men local da, er ikke local, altså du har global, non-local, og hvor er nøkkelordet local blitt av da? Ja, det nøkkelordet bruker vi ikke fordi at det er standard. Så dere kan tenke dere at alle variabler som dere bruker, så står det egentlig local foran. Men siden, for å slippe å skrive så himmelig mye, så står det ikke det. Så når dere definerer en funksjon, og så er det en variabel der inni funksjonen, så står det da egentlig local, også variabelnavn. Det står alltid det. Men for å spare oss for masse arbeid, så står det ikke det. Så det som står, det står enten, så står det bare bruker du variabelnavnet, og da er det automatisk local. Eller så har dere sagt at den er global, eller så har dere sagt at den er non-local. Non-local har dere ikke hørt om før, så det skal vi se nå. Så nå skal jeg prøve å vise det eksempelet, og så skal vi være enige om at jo, det her var faktisk lurt, eller forståelig i alle fall. Så det vi har her, det er en variabel spam. Og det vi skal prøve å følge med på nå, det er verdien på den variabelen. Det er en variabel som inneholder en tekststreng som endrer seg etter hvert som vi kjører gjennom en funksjon. Og grunnen til at vi definerer en funksjon som de nå har kalt scope-test, er rett og slett for å skape et scope, altså skape et område som koden lever i, som ikke er selve skriptet ditt. Det er poenget. Og så definerer vi noen funksjoner inni her, som da har navn som matcher hvilken operator som er brukt. Så doLocal, det er altså en vanlig tilordning, hvor vi bare gjør det lokalt. Så her sier vi at spam er lik local spam. Så har vi en funksjon som gjør det samme, men hvor vi har sagt for at spam er non-local. Og så har vi en funksjon som sier doGlobal, hvor det står at funksjonen er global. Unnskyld, variabelen er global, og så setter vi den til global spam. Ok, så vi har altså tre funksjoner som prøver å endre variabelen spam, og de endrer variabelen til en tekststreng, så vi skjønner hvilken funksjon som har kjørt. Er dere med? Så
Så i den første så står det local spam fordi at der er variabelen local. I den neste står det non-local fordi at der er variabelen non-local og så videre. Det er ideen. Og så begynner vi å kjøre den funksjonen her. Det gjør vi altså på linje 18, starter vi opp funksjonen. Vi kommer inn her, definerer de tre her, og så kjører vi. Så på linje 10 så setter vi den bare til test spam, altså initialverdien. Det kunne like gjerne stått tullball eller noe helt annet, men den første verdien. Og så kjører vi do local. Og så er da spørsmålet, har variabelen spam endret seg? Ikke sant? På linje 12 så prøver vi å printe ut variabelen spam. Hvem tror at den har endret seg? Hvem tror at den ikke har endret seg? Ok, da tar vi og gjør det på nytt, for nå skal faktisk dere svare. Hvem tror at den har endret seg? Ok, ingen stemmer. Hvem tror at den ikke har endret seg? Opp med armene nå da. Så er det noen som ikke har lyst til å stemme. Ok, det er lov, men veldig mange tror at den ikke har endret seg. Og det skal den ikke ha gjort. Fordi at når du kommer opp hit, så er det en lokal variabel. Den lever kun inne i funksjonen, og etterpå så er det glemt. Husk på det. Lokal variabel, etterpå, glemt, borte, slettet, ingen effekt. Vi skal kjøre koden etterpå, ikke sant, for å se at det funker. Så kommer vi ned hit. Do non-local. Ok, da går vi opp og sjekker. Hva sier den? Jo, den sier jo fra at nå er ikke variabelen local lenger. Nå gjelder den faktisk utenfor funksjonen, altså et hakk opp, som er inne i denne funksjonen. Så da bør den bli endret, altså. For da sier vi eksplisitt at den variabelen her, nå er den ikke lenger local, da skal den gjelde utenfor sitt scope, utenfor den funksjonen der også. Det betyr at den her på linje 10, den bør ha blitt endret. Så kjører vi den der do global. Ok, den er da enda mer spennende, for der sier den fra at den er global. Det betyr altså at det er en variabel på scopet helt utenfor denne funksjonen igjen nå, som de prøver å endre. Og så sier vi at den er global spam, og så prøver vi å printe den ut. Men hvilken er det vi skriver ut her? Jo, det er fortsatt den variabelen som er inne i funksjonen. Så det skal vi la stå som en liten øvelse, en liten test. Sannsynligvis da, så sier den variabelen ikke er global i funksjonen. Så skal du få det samme som du fikk der. Og så er vi ferdig med funksjonen vår, og så kommer det helt til slutt en printing hvor du sier i global scope, og den spam-variabelen der bør nå ha fått den verdien som den hadde i det kallet der, for der var den global. Så den globalen der matcher der nede. Ja? Når du gjør den non-local, blir den da global? Eller er den bare non-global? Da går du bare ett hakk opp. Det er det som vi prøver å illustrere nå, da. At den non-local spam, det betyr at du endrer variabelen som er utenfor funksjonen, i det nærmeste scopet, altså inni funksjonens scope-test, men ikke på globalt nivå. Så vi skal leke litt med det her, så vil du få svar på spørsmålet ditt helt åpenbart. Og så skal jeg gjøre sånn som det her, at før vi starter opp scope-test, for nå skal dere se at vi også... Eller jeg skal ha den der, for den der gir en feilmelding. Vi kan godt ha den der. In global scope before scope test. Og den kommer til å gi en feilmelding for at spam ikke er definert. Og så after scope test. Så derfor så må jeg kommentere ut linje 18 sannsynligvis når vi kjører det her. Men vi må jo alltid prøve. Quit. Python scope test. Ja, det fikk jeg som ventet på linje 18, ja, for den er ikke definert. Og det er helt riktig. Det kunne vi ha fikset, men det jeg ville illustrere var at den variabelen finnes ikke, ikke sant? Den finnes ikke global enda. Den blir faktisk opprettet i det øyeblikket den der kjører. Det er da den globale blir opprettet. Ok, la oss prøve å kjøre denne greia en gang til nå. Da får vi i hvert fall ikke en feilmelding. Ok, så den første
så er den fortsatt uforandret. La oss bare minne om det at vi starter her på linje 10 med testspam. Vi prøver å ende med en lokal variabel. Da blir den uforandret. Vi prøver å gjøre en non-local. Da bør den bli forandret, fordi at da er den variabelen utenfor funksjonen, så det er faktisk den vi driver og roter med. Og når vi gjør do global, så sier den globale at det er ikke i den funksjonen her, men det er helt utenfor i hovedskriptet vårt. Så da er det den her nede vi bør endre på. Ok, så første gangen uforandret, neste gangen så er den non-local, sånn som den skal. Etter global assignment så er variabelen i funksjonen vår fortsatt den gamle non-local, fordi at den globale endringen påvirker bare den globale variabelen. Dette er viktig å skjønne også. Hvis dere har lyst til å, og det blir nok en gang, dere trenger ikke skjønne non-local. Det er greit, dere kan til og med glemme at det finnes. Men bare husk at den der global, når du sier global, så er det en variabel på det globale scopet du peker til. Utenfor modulen din, utenfor funksjoner som er inne av funksjoner og så videre. Det er den helt ytterste globale du peker til. Så det som er artig er at når du kjører do global her, så er den spam-variabelen inni den funksjonen, den er uforandret den. Fordi at den globale peker til den som lever i selve skriptet ditt. Så dette eksempelet må dere kjøre til dere skjønner det. Så det første å gjøre nå, det som er naturlig å gjøre, er selvfølgelig da å kopiere, kommentere ut de der to, og se hva som skjer da. Og da skjønner dere at linje 20 kommer til å feile, for det er ikke lenger spam definert. Men bare for å illustrere det helt tydelig, så gjør vi det. Så skjønn det da, at denne globale tilordningen, den tar faktisk på det største scopet helt globalt, utenfor modulene dine, utenfor funksjoner, utenfor alt sammen, og oppretter den der. Og den påvirker ikke en lokal variabel i den funksjonen du er i. Så spam her, den ble uforandret, mens det ble opprettet en variabel i det globale scopet. Dette er faktisk et himla godt eksempel, og som sagt, drit i non-local hvis du synes det blir slitsomt det her, men skjønn det her med global. Så den globale her, den tar det altså ut av den funksjonen, og ut av den funksjonen, og helt ut til der hvor hovedkoden din ligger. Yes. Hva er poenget med non-local? Hva bruker du til? Nettopp hvis det er det du ønsker å gå ett nivå ut. Det er veldig sjeldent du trenger det, men av og til så gjør du faktisk det. Ofte så blir det litt sånne tekniske eksempler som ikke er så gode å vise på forelesning, men det er det som er målet, å kunne ha en funksjon inni en annen funksjon, typisk faktisk, som endrer oppførselen til en variabel utenfor funksjonen. Og du kan jo selvfølgelig gjøre det her ved hjelp av return. Du sier return, og så bruker du den returverdien og så videre. Men noen ganger da, så er det sånn at det er enklere å faktisk si at de bruker samme variabel. Men du kan alltid omgå det. Men noen ganger så blir den måten å omgå det så stygt at Python-folka bestemte seg for at non-local var en mer elegant måte. Men du trenger det ikke. Mens global er et nøkkelord som kan være vanskelig å unngå å bruke. Noen ganger så trenger du virkelig det. Men dere ser jo også at den er jo ikke highlightet heller. Så de som har lagd denne fine syntax-highlightingen for Python, de bruker tydeligvis ikke non-local. Så det er ikke noen sånne ting som er brukt mye, men nå har dere i hvert fall sett det. Og jeg forventer bare at dere kan global. Ok. Da skal vi gå til læreboka vår, der er lenge siden vi har vært. Og så skal vi se en del av pensum som vi ikke har gjort. Vi har nå, vi har holdt på med masse med, eller vi har holdt på litt noen av med klasser, ikke sant? Dere har skrevet deres egen klasse. Noen av dere har faktisk tatt det her dustete spillet som han kom på, kanskje forbedret eller utvidet, eller hvem vet. Eller i hvert fall lest den koden. Men det vi ikke har gjort,
er 46 og 47. Når dere skriver for eksempel noen klasser, og så skal dere inkludere det, så må dere passe på at det ligger i samme mappe. Sånn, hvis dere, når jeg dytter mine ting inn i en modul, dere husker kanskje så vidt at jeg gjorde det, at jeg lagde den som heter My Library eller et eller annet. Der har vi den. Nå inneholder den riktig nok bare noen funksjoner, men hvis den der skal funke, når jeg inkluderer den, så må den ligge i samme mappe. Men når dere inkluderte re-modulen, altså regular expressions, eller ul-open, eller andre ting, lå det i samme mappe? Nei. Det lå i pakke eller fir-hierarkiet til Python. Så hvis vi vil at noe skal installeres sånn som det er tilgjengelig for alle overalt, husk på den der, for alle overalt, samme hvor du er, så må du installere det som en Python-pakke. Og det er det det her handler om. Det handler altså rett og slett om å lage en struktur hvor du har de tingene som trengs for at det skal fungere. Så her har vi strukturen for en pakke. Jeg har ikke tenkt til å gjøre det her på forelesning, men jeg oppfordrer dere til å prøve det selv og gjøre det opp. Og inni det her så ligger det en fil som heter setup.py, og det er den der som gjør at filene dine blir installert i filhierarkiet til Python. Det er hvor alle de andre pakkene ligger. Og det betyr at hvis du tar det her nå da, og pakker så, den her som nå heter skeleton, den som dere da kaller My Project, eller hva noe dere har lagd for noe rart, så tar du og lager en zip-fil av det der, og så sender du det til en kompis, eller legger du ut på hjemmesiden din, så kan de pakke den ut, og så kjører de bare setup-fila, og så blir de installert riktig, og så er det tilgjengelig for alle, overalt, på den maskinen hvor det er installert. Hvis ikke, så er du avhengig av at du er i samme mappe hele tiden. Det hadde jo vært litt dumt hvis det var sånn at når du startet opp et program, så måtte du alltid være i en spesifikk mappe for å få den til å funke. Åh, du skal starte Firefox, ja, da må du være i den mappa. Skal du starte Notepad++, må du stå i den mappen. Altså, sånn funker jo ikke program, for at de vet hvor ressursene ligger. Og sånn er det med Python nå. Skal du importere et eget prosjekt, uavhengig av hvor du står, så må du installere det. Og for å få det installert, så må du lage den der strukturen der, med en setup-fil, som putter det dit det skal. Hvor det skal, det trenger dere egentlig ikke tenke på en gang. Ja. Inni her så er det litt dokumentasjon hvis du har lyst til å skrive det, i tillegg til dokumentasjon inni koden din. Trenger du noen egne programmer som ikke er nødvendigvis som ikke skal brukes i skriptet ditt, men som skal brukes som separate program. Et eksempel der er jo pip. Dere bruker jo pip for å installere andre pakker. Men PEEP-programmet er bare en frontend til PEEP-modulen, ikke sant? Så hvis du trenger noen sånne ting, så havner de der. Og inni name her, der er selve koden din. I det eksempelet her, så er det bare denne som initialiserer ting, men her kunne det ha vært klassedefinisjoner, og gudene vet masse rart nedover her. Og så skal selvfølgelig det være automatiserte tester på alt sammen, sånn at du vet at koden din funker. Og det er den neste tingen som da dere bør prøve. Som jeg heller ikke skal stå her og vise dere, for det blir for dumt. Dere ser meg skrive nok treg kode på tavla, men det her bør dere da prøve. Og det her, hvis du gjør det rett oppsettet, så funker det automatisk. Dere må installere den her modulen som er pakka som heter NoseTest, eller kanskje bare heter Nose. Og så er det bare å kjøre nose tests. Og her er det ingen tester enda, men her kan vi lage tester, og det er kapittel etter. Jeg skal ikke gå gjennom det en gang. Hva er målet med tester?
Jo, det er å teste at koden din gjør det samme som den gjorde før, etter hvert som du endrer den. Du skal lage testene dine sånn at den dekker så mye som mulig av koden din. Det kaller vi coverage, altså hvor mye av koden er dekt. Og så skal du lage testene sånn at de kan kjøre så uavhengig som mulig av de forskjellige tingene. Så her har vi en, det eksempelet som dere ser her nå, er en klasse fra det her spillet hans, som heter Room. Og den inneholder det, det er den koden som du har lyst til å teste, ok? I ditt tilfelle så ville det kanskje vært en personklasse eller et eller annet. Og så har du da selve testen som her, er her nede. Den trenger du testverktøyet Nose, og så trenger du klassen din Room, som du har definert. De to tingene importerer du inn, og så er det rett og slett da å bruke det her. Hvis du skal, det her er testing, og lage tester er litt kjedelig, bittelitt rande kjedelig. Men du blir veldig glad etterpå da, når du har de her testene på plass, for du kan vite at koden din fortsatt virker uten å bare håpe at den virker. Hvis du tar det veldig, veldig eksempelet her, en enkle eksempel her, så er det altså navnet på testen bare. Funksjonsnavnet er bare navnet på testen. Og så kommer det bruk av den romklassen som vi importerte. Så rommet vårt nå heter Gold, og det er rett og slett bare en opprettelse av en klasseinstans av room-klassen. Og da er det navnet, og så er det beskrivelsen. Og så tester du to ting. Og det bruker du altså bare assert equal, hvis du vil at den skal være lik. Og så er det flere sånne asserter, at den skal være ulik, eller større, eller tom, eller... Og den her er sånn at hvis det da ikke stemmer, så blir det telt opp som at testen feiler. Og hvis du da ser på funksjonen din der, klassedefinisjonen, så vil du si at når du oppretter en klasse sånn, så skal navnattributtet bli satt til det samme som det første argumentet. Så da kan du teste at romnavnet er lik det du faktisk satt den til. Og så kan du sjekke at stiene er tomme. Og hvorfor det? Jo, for du ser her oppe at når du initialiserer det rommet, så er det navn, ok, det er name, men path, den er tom. Så du sjekker rett og slett bare at initialiseringen er lik. Og grunnen til at du gjør det her, det er at hvis du da senere finner på å endre denne initialiseringen av klassen din, og så gjør du et eller annet. Du sier for eksempel at stien her skal ikke være tom lenger, men den skal inneholde en eller annen starting. Så vil du i testen din få beskjed om at du har endret det her. Og så kan du avgjøre, var den endringen det du ville? I så fall så oppdaterer du testen. Var endringen noe du ikke ville? Så må du sette deg ned og finne ut hva du gjorde feil i koden din. Det er poenget. Rett og slett. Og det er klart, de testene nedover her er jo veldig, veldig, veldig kjedelige. Her lager vi flere rom nedover, og så legger vi til stier, og så sjekker vi om stiene like. Og så kan vi teste kart. Alt sammen funker jo bare fordi vi skjønner hvordan vår egen kode virker. Hvis ikke, så har vi ikke sjans til å lage det her. Og med det her på plass, så kan du kjøre den her node-testen, unnskyld, nose-test. Så får du beskjed om at den kjørte så og så mange tester, og alt sammen gikk bra, eller den kjørte så og så mange tester, og to av de feilet. Det finnes masse sånne rammeverk for automatiserte tester. Det finnes noen som er spesifikke for, eller de fleste er vel faktisk spesifikke for språk. Så for POP så bruker du ofte POP unit, som står for unit test, og så for Python, så kjenner jeg bare nose. Det skal jeg innrømme. Jeg har ikke brukt noe annet. Det er ikke så nøye hva dere bruker, men det er litt lurt å gjøre det etter hvert. Og hvis dere er sånn som har lyst på jobb da, etter hvert, hvis dere virkelig har lyst til å sitte og programmere, og så lager dere kanskje noen prosjekter på GitHub eller et eller annet sted, så er dette en måte å skille seg ut fra mengden på. Det at dere faktisk har orket å lage noen tester, som viser at dere skjønner at det er et poeng. Og så skal vi ta et akronym, som jeg har sagt før, og så tror jeg er ferdig for i dag. Og det er TDD, Test Driven Development. Og det er når du blir så glad i tester at du skriver testene først.
Da er du syk i huet, men det er en veldig, veldig, veldig robust måte å skrive kode på. Men da vil du... Ja, det er litt tungt da, for på en måte når du skriver testene først, så lager du altså masse kode som ikke gjør en ting, og så må du lage koden som gjør det etterpå. Mens de fleste av oss liker jo å lage noe og se at det virker, og så teste det etterpå. Men det er nok en bedre metodikk da. Eller, jeg vet ikke om jeg er enig, men veldig mange prøver nå å holde på med det som kalles test-driven development. Så kapitlene 46 og 47, de to. Om dere leser det i løpet av den uka her, eller neste uke, det skal jeg ikke tvinge dere til. Det er ikke så nøye, men ikke glem at det faktisk er pensum da. Når det gjelder akkurat den her 48, så kan dere godt se på noe sånt, men den er ikke eksamensrelevant. Men den gir noen artige tips på hvordan dere kan behandle brukerinput på en litt mer fleksibel måte da. For det vi har satt nå, så hva er det vi har hatt input som? Jo, vi har liksom valgt 1, 2, 3, eller 5, eller 6. Og sier du noe som helst annet, så skyter vi deg. Mens her handler det om at du skal kunne angi litt mer sånn naturlig språk, og prøve å tolke det som brukeren har skrevet, og så videre. Og det er faktisk veldig, veldig vanskelig. Men det går an å gjøre det i hvert fall litt grann. Så han gir oss noen tips der da, på hvordan bryte opp setninger og sånt. Det er litt grann artig. Og så husker dere bare for å minne dere på at vi har ikke pensum hvor vi lager vårt nettsted med PHP, nei med Python. Det skal dere gjøre neste år, mange av dere med PHP, men det går jo an å se på det. Men det er typisk, for å si sånn, det her er et typisk eksempel på å gjøre praktiske ting med Python. Så sånn sett så hører det naturlig del i pensummet, men jeg synes det er bedre at dere gjør det skikkelig med PHP. Sånn, da var vi ferdige. Så ses vi på onsdag.